Ja, hei, du langt unna? Nei, jeg I Olstedal, hvordan? Jeg må ha hjelp. Jeg står I Berghølen og kjører fisk. Å, satan, sier du det? Ja. Ja vel. Du, jeg legger på. Han faen gått ut av hølen. Vi må snakkes. Hei. Ja, nei. Det godt ikke sol hele tida. For uten regn så blir det ingen elv, det blir ikke vann. Det blir ikke flom, og det blir ikke oppgang. Og hva skulle vi da ha gjort med alt fiskeutstyret? Hva skulle vi ha gjort med alle fiskekortene som vi har slåss for å få? Sjæler som har sett frem til dette øyeblikket I en hel vinter. Skulle vi bare ha suttet der? Jeg har mange turer I dårlig vær. Mange sier at sportsfiske handler om så mye rart. Sosialisering, vennskap, fangst, friluftsliv. Jeg vet ikke hva. Jo eldre jeg blir, jo mer overbevist jeg om at for meg så handler det om rykket I handleddet. Det sekundet jeg kjenner at jeg har fisk på. Take, strike, kall det hva du vil. Alt handler egentlig om de første sekundene. Koblinger fra hjernen, gjennom kroppen ut I armen, stanga, snøre, flua, fiske. Det skjer noe igjen, akkurat I det han tar. Og de neste 10 sekundene de beste, og samtidig de verste. Han godt kroka? Har jeg rett knute? Har jeg plass å lande han? Nei! Jeg tror jeg kan huske alle fiskene, I alle fall de store, som jeg har mistet de siste årene. De som frosset fast I hjernen. Skuffelse. Bare ett kast til. Der jeg kommer fra, I Nordland, så det ikke gjedde. I Rogaland, der jeg ny, så skal det ikke være gjedde. Da jeg prøvde meg her I fjor, så fikk jeg et monster på 400 gram. Jeg var livredd. Nå har jeg mannet meg opp, og jeg skal prøve å få storebroren på en selvbund gjeddefløye. Jeg dro ikke rett I sweet spoten. Jeg gjør sjelden det hvis jeg ikke må. Jeg var alene og regnet med at jeg skulle sikte meg sakte inn på målet. Jeg tok feil, og da Vegard dukket opp, så gikk han like godt for gull med en gang. Jeg kan jo ikke påstå at han presset meg ut. Han kom rett og slett før meg, og jeg visste vel egentlig at han hadde tenkt seg hit, han også. Ingen av oss drevne gjeddefiskere. Ikke hadde vi håp, ikke hadde vi krokutløse amatører, men glade sådan. Klar? Til slutt så fikk vi ut kroken og lot henne få gå. Galskap, vil noen si. Gjedda visste vel ikke bedre, og var nok bare glad til.
Det gikk ikke lenge før han fikk nummer 2. Snakk om å treffe blink. Hverken han eller jeg hadde nok sett for oss et sånt utfall denne kalde aprildagen. Gjedda i Bråstein regnet som en stor trussel mot ørretbestand, og for så vidt bestand i hele vassdraget, så det vannet er en del av. Bråstein er også full av sørv, som også er satt ut, så gjedda er blitt stor, fort. Vi sitter egentlig og koser oss i noe som kan regnes for å være en lokal økologisk katastrofe. Det er ikke usannsynlig at vannet blir rotenonbehandlet om kort tid. Paradoks. Han Olav, min eldste sønn, var med på tur for noen sesonger siden. Karasjokka. En fantastisk opplevelse, selv om det ble mer padling enn fiske. Sennalandet, den største røya, fikk han. Da han Magnus, min andre sønn, plutselig ville ha fluestang til jul i fjor, så kom det så en gledelig overraskelse. Kanskje skulle vi også dra på tur? Den var fin. Ser du, bare fisker du der bortover, for nå er det flere fisker her. Bare ta opp nå, og så kaster du mot den. Bare dra inn som F. Som god far så kom rådene på løpende spann, og jeg skjønner det vel egentlig ikke, for jeg ser det i ettertid. Vi startet på våren etter sjøørret. Det var et bedre år enn flere av de foregående, og plutselig var det noen å ha med på tur også. Her er sikkert et par kilo. Jeg la opp til å la han gå først. Jeg kastet jo litt lengre, så på den måten så tenkte jeg at han skulle få kontakt først, hvis vi gikk på noe. Nå gikk det ikke helt etter planen, så kanskje er det sånn at de gamle er eldst. Ja, hvis vi overser hovinga da. Pass det, pass. Ta og hold stangen her. Faen, Kallis, sjekk her. Vi fisket oss gjennom april og mai, og det ble flere ørreter. Ikke de helt store, men jeg så de også. De er der til neste år. Fluefiske er en sosial hobby.
Jeg tenker det sosiale er av eller på, og spesielt gjelder det etter laks i elv. Når du står der, så er du på. Fiske. Når du går ut av elva, så er du av. Sosial. Jeg kaller tilstand for seriell sosialisering. Jeg drar ofte på tur alene. Det handler ikke nødvendigvis om at jeg er asosial, men det passer ofte sånn. Det å kunne sette seg i bilen etter arbeid og bare dure ut en fiskeplass er veldig enkelt. Grei avkobling. Trenger ikke planlegge så mye. Og så blir det noen timer i sjøen. Av og til går du ut i elva som andre går på tur på stien. Du vet egentlig at du ikke får fisk, men det blir som en meditativ opplevelse i seg selv. Zone 1 i Dirdal er full av vann. Det går en jevn strøm av vann gjennom hele zona for en gangs skyld, og en jevn strøm av fisk på tur opp. Det er drømmeforhold. Alle får i zone 1 i dag, og det er heller ikke gitt. Jeg har 5 kort i år. Jeg har spredt dem på 10 dager. Jeg treffer med vann på 2 av kortene. Det går med både tid og penger og skuffelse når ingenting skjer. Men så var det når det smeller da, når det klaffer. Jeg blir sikkert å kjøpe kort neste år også. Morten kjører selvsagt fisk. Det gjør han hver gang jeg treffer han i elva. Det er helt nygodt da. Så er det mye kaffe i det. De som kjenner elva godt, sånn som han gjør det naturligvis også godt. Seriell sosialisering er mye enklere og mindre stressende hvis du eier hele zona. Har du zona for deg selv, så kan du la kulpen hvile når det passer deg. I Etne får du en kulp for deg selv, og jeg og Magnus skal være i zone 10 et døgn før vi skal på den store far- og sønn-turen til Nord-Norge. Og mens han sitter der og drikker kaffe og tenker på den sosialiseringen og er fornøyd, så ser jeg han kjøre fisk. Etter alle turene etter ørret uten napp, så får han endelig på. Hvis han går i strømmen, så la han gå forbi, og så kommer du ned her. Og som en god far som enda ikke har skjønt det,
så kommer de gode rådene fortsatt på løpende spann. Bare kom ned hit. Så tar du han forsiktig inn. Panikk, sier sikkert han Magnus. Han er høflig. En liten laks. Den er ikke stor, men det er sorten, En liten så da laks. teller det. All right. Bra start da. Jeg håper han stod den der nede. Vi hadde kulpen alene, og det var fisk på elva. Men det hjalp ikke så mye mer. Fint var det uansett. Kjører vi mot nord, Magnus. Nå skal vi til Beiarn. Det er langt å kjøre. Det er langt til nord. Vi skal til Beiarn og være i 3 dager, og det lukter storlaks. Bilen er fylt til randen med utstyr, men caddien drar seg likevel lett over Saltfjellet. Beiarn åpner seg med snø i fjellene og varmt og deilig vær. Sein snøsmelting og varme skulle vise seg å være en kombo som gjorde at elva steg og falt som en jojo. Og mens lufta var behagelig varm, så var vanntemperaturen skarve 6-7 grader. Så da var det å finne de tyngste linene i kofferten. Frem med han. Ok. Veldig bra. Ingen storfisk, men blank er han, og fin er han. Han sto imidlertid ikke i kø her heller, og imens fortsatte vi fiske, Magnus foran og meg bak. Vi fikk en til slutt, så vi dro ikke tomhendt. Kanskje må vi tilbake en gang. Reipas i august. Alt har vært som passe, men du sier ikke nei når det byr seg. Jeg plukket opp Peter på flyplassen, og vi parkerte på Elvestrand i 3 dager. Strategien var enkel. Fisk som går på må forbi Elvestrand. Har vi flua konstant i vannet, så er det håp. Ja, men det kommer det ut da. Ja, jeg er på vej jo. Jeg vil have masser af røv. Vi må få noget fisk på, så det må vel hellere komme ud. En flue. Fin flue, er det ikke det? Jo, vi får prøve da. «20 på, 20 av, 20 på, 20 av. Ganger du med 2, så blir det flue i elva konstant. Strategi. Man skal ind på grunder, når den er så langt ude. Det er pen den her. Ja, men det er ikke 20 kilosen. Ja, men vi er jo så vidt begynt. «7 kilo sølv, lykke, hogg, kontakt, håp.» Det er godt med sjøørret i elva nå.
og natta har et par timer med absolutt mørke. Før vi kryper i vogna, så tar jeg de siste 20 med enhåndsstang bak på brekket. Når du finner strømmen han har stilt seg på, så er det å være klar. Men han er nimmen og bare så vidt bortpå for å røre. Det er et rush som utløses når kontakten er opprettet. Det er ikke de aller største som tar i, og de går ut igjen, men jeg vet den store er nær. Og da er det å legge ut igjen. Og der ender historien i nord. Men historien var ikke slutt. Hallo? Ja, hei, er du langt unna? Nei, jeg er i Olsedal, hvordan det? Jeg må ha hjelp. Jeg står i Berghølen og kjører fisk. Å, satan, sier du det? Ja. Ja vel. Du, jeg legger på. Han er faen gått ut av hølen. Vi må snakkes. Hei. Ja, nei. Og mens laksen raset ut, så innså jeg at jeg var alene i elva. Til livet er i vann, og at det var storlaks. Og han var ikke interessert i å komme opp til der jeg var. Det er 12. juni i Frafjord, en av de fineste elvene i Rogaland. Han Ivar lå i naboteltet til meg og Geir i natt, og Geir hadde tilfeldigvis fått nummeret til Ivar, og ringte han etter at vi la på. Andpusten kom Ivar med til unnsetning, og bak kom Egil, som skulle fiske neste døgnet, så da fikk jeg litt mer film av det her dramaet. Ja. Wow! Juhu! Det her oppsummerer mye av det handler om. Drøm, håp, glede, skuffelse, det sosiale fellesskap, ensomhet. Skulle tro man snakket om livet.